Det skjer, det skjer. I told you. Det skjer så mye. Jeg blir helt svimmel. Jeg håper du klarer å følge med, og det er også derfor vi har denne podcasten her, for å sørge for at du kan følge med på hva som skjer i annonsverden. Meta har akkurat bekreftet at AI-genererte annonser og AI-optimalisering av annonser kommer til Meta i løpet av året. Det betyr at annonseverktøyet, altså Google, nei, Meta Ads Manager, vil da la deg bruke kunstig intelligens til å fullstendig automatisere annonsekampanjer fra annonsetyper til innhold, tekst, illustrasjoner, plasseringer og valg av målgruppe. Alt du trenger å gjøre er å legge inn bilder og tekst, enten ferdige tekster eller stikkordsform. Dette er hva jeg tror blir fremtiden fremover, så vi ser hvor bra fremtiden er helt i starten. Drømmen til både Google og Meta er jo at du putter inn kreditkortet ditt, og du sier «Dette er nettbutikken min, make me some money», og så kjører de bare av gårde. Hva dette blir nå, det er vanskelig å si, men at vi kommer til å se masse spennende oppdateringer, hvor det blir lagt automatiske bilder, hvor det legges inn justering og personalisering, og hvor de henter tekst fra nettbutikken og så videre, det er absolutt noe som er relevant, som skjer nå, og som vi må forholde oss til. Hva kan du gjøre akkurat nå? Jeg tenker det første er bare hold deg oppdatert, eksperimenter, lek med dette. Det kommer til å ta en stund før man trygt kan la AI-en representere merkevaren din på en god måte, men len deg inn i dette. Dette er hvor vi er på vei henne. Så tror jeg fortsatt at strategi, budskap, riktige produkter, gode produkttekster, gode produktbilder og en god forståelse for hvordan annonsering fungerer er viktig, men dette er spennende at Meta nå har gått ut og bekreftet at dette kommer, dette er på vei, og dette er noe vi må forholde oss til. Det var det jeg hadde for denne uken her. Tusen takk for at du lyttet på. Husk å abonnere via podcast-appen din. Husk at du kan få en bonusguide om annonsering av meg hvis du går på moen.no/bonus. Mitt navn er Thomas Moen, og vi høres igjen neste uke for en ny episode av Suksess med annonsering. Ha det fint! En siste ting før du går. Jeg vil gjerne invitere deg til netthandelskonferansen. August hvert år tar meg og Marte Klammen og samler de mest spennende, mest inspirerende personene innenfor netthandel og kommer med konkrete råd og tips som du kan ta med deg hjem og implementere når du kommer hjem fra konferansen. Oppdatert dato og oppdatert program finner du alltid på netthandelskonferansen.no, og som podcastlytter så får du 1000 kroner i rabatt på den til enhver tid gjeldende prisen. Så du bruker kupongord podcast med CPODCAST når du sjekker ut, så får du altså 1000 kroner i rabatt. Det er fantastisk når du samler deg et rom med hundrevis av andre som er interessert i netthandel. Det blir gode samtaler, det blir gode relasjoner. Og som sagt, foredragsholderne er vi ekstra stolte over. Her kommer en veldig konkrete råd for folk som gjør dette hver eneste dag, som skal hjelpe deg å bli mye bedre. Så jeg håper du har lyst til å stikke innom netthandelskonferansen.no. Sjekk ut programmet, meld deg på og bruke da kupongkode podcast for å få 1000 kroner rabatt siden du er en podcastlytter som vi setter veldig pris på. Vi ses!